Tid, gott að sætta kon. A little losing Ireland. Er ekki á yir, veit du. Det så lasnar at breibrotnisen hava við ikki nú. Men vit hava outjust her at kanskje en tvær trutja fram fram og Jesu corona tøy at vit atla fer hava der ute i husbalkon. Husbalkon veri nú komandi mikið der. Og lad mig sige, at der bare er en, hvis onker ikke inne her som hever, en husbaltje, så sig endelig han fra, så kunne vi bare køre deg en ui av en husbalt, kjærpoint, så til at jeg ikke halte deg en atra. Og jeg halte kunne bia frist ned, tog jeg halte det også godt å komme ut i heimene, få samfunnet, kjenne noen annan, så jeg håper ikke jeg nekker helt seg atra, så dette kan kanskje være en veldig mulighet til samfunnet. Og det alltid utrolig viktig. Onker kanskje sier at ja, men jeg tror ikke at det blir for smått og annet tøylukt. Vi tror jeg snøfunnet oss i året. Vi skulle be for det at Herren skal gjøre dere med til et og tårer tøy til utrolig viktig. Og jeg synes som kristen at kunne være ui og noen små om bøltjen. Nå er det noe som jeg kan snakke om, så er det jeg har fobier, flikva, hatt og annet tøylukt. Men Herren har hjulpet meg, så Herren kan være vi hatt sånn. Så det er takk. Og enda om alle vi tøyer øyne, jeg vet atla fram etter at jeg har bønabalkar mye kvöld. Her vi kunne bia for hver nøren. Og faktisk er talene som vi har nå, jeg skal nok om mine tjoner på andre. Men til atle mer, jeg har ikke alle funnet til å suggere at jeg atle mer hese taler skulle være inspirasjoner til noen bønerevner så vi kunne bia for hver nøren. Så det er at vi vana at jeg vil jeg blir det forståere hjemme og suggere på noen bønabalk. Og til er veldig viktig. Så minnes lett der, så hvis du ikke erst ui av noen husbalkje, så har vi Bjørnbjørst, meg, hva som er med, så kan vi godt høre at de inn ui og en husbalkongstand. Så breibrotning verer mye deg inn ute ut av den imenske husbalken, og det er bjørst jo sier mål om til å vite hva det er, og til som ikke vet at det sier bare fra. Så er dette kommet ut. Ok, det som jeg har tås om, et evne som jeg har tås synes om til hva det mener ikke vi løver nå. Og jeg begynner vi, det var godt nok live, at jeg begynner vi som 3.5, at Herren er stårer, han er krunse i dult, han er konkur, han styrer og han ræver. Og sørste sønnen der fører jeg inn og visste jo at jeg kattler i talene, kristendommen er ikke en hotter, en mate eller en metode. Kristendommen er et liv. Og jeg visste dette, det blir så utrolig vel til at møtegangt, og evangeliseringsbalkar og ymmest ting, så er det skjøtt at det blir jo bare en mat og en hotter å gjøre det på. Og jeg får inn og vurs jo også at det kristne løyve omgantøy en hotter og en mat. Hvis du ikke hørste talene, så blir det innelig om å få lurt etter til talen. Til omgantøy en hotter. Og jeg tok dette her, bare takk etter sammen om, som jeg sier her på, så sier onker, det bare en mat som Herren tåser her vi åkner på. Og til kjøkken så dårlig. Så sier du, kan Herren ikke ta seg tjøkken sannsjener? Kan Herren ikke ta seg tjøkken bøker som skriver? Kan Herren ikke ta seg tjøkken taler? Nei. Kan han ikke. Og seg selv. Og det er det som er viktig å huske ofte om. Da vi tok som møtelagsland, og meg i dessen løya, så ber vi kanskje på børnene, så sier vi at vi ber for møtelagsland. Akkurat som om møtelagsland en metode. Møtelagsland ikke en metode. Møtelagsland en til tvær til tre til fire personer som leier sangen og leier det som kommer fram, så tror jeg det ikke nok bare be for møtelasten som om etter en metode, men vi må be for det som før var det meg. Og tror jeg det er veldig viktig at vi oppdaterer listene her som vi har her på en, også sånn, be for sundagsskolen. Jeg kan mene at vi, hva er det sundagsskolen? Sundagsskolen med et land og en sundagsskolelærer, som undervist om søvnene og bøyplene, og så gjerne har vi noen nærmere, noen bøtt som vil lorste. Vi må bia for to personer som hever sundagsskolen. Vi må bia for to som hever talene. Du sier jo, det er bare en måte Herren kan tale på. Det er visse personer blir innblåstet av gode. Vi løser dette verset her, skal bare lese det lorste brettet. Han sier, «Øtt skriften er innblåstet av gode, og er nyttig litt lærdom til samføring, til rattløying, og til oppfassende rettvis. Det vil si at det er at personer skulle faktisk være innblåstet av god. Det er innblåst mestur at god andar inn. Altså god er andat ut. Og dette her, at andingen av god skal komme inn i personene. Så hvis jo en personer leser skriftene, hever samfunnet ved Herren, kommer å kjenne Herren, så kunne du ta sjansene som hun eller han ikke.
så inblåser av gode och tar kunna respirera av gode. Hvis en sundag skulle ha läraren hur att dagligt samfulla vid Herren och upplever Herren, så kan det som han säger och det som han skriver i en bok. Så många det här kattar som anker säger att han har lukat mycket. Nej, det är inte lukat mycket. Han är nämligen släckligt lukat mycket. Att det är väldigt viktigt och tog är det att vi får in och äter. Vi visste ju av oss på apostlarsövna. Vi läser omkant och direkt på en vis att Paulus har framgång, Peter har framgång. Det var årgods som har framgång. Och det var årgods som fick vald och fick makt. Det vill säga årgods fick först vald i lönen av Paulus. För att han så dör. Och det fick vald och så för han ut. Vi är vid tog. Alltså mätt eller allvarsam. Det är något som är bättre. Och då är det en fadesa. Visst är ständigt här och tala. Och jag är inte lättare av alla andra. Och jag är inte läser skrifterna. Och Herren inte talar. Och vi som är ting om en löv. Ja, men så kan jag en sikning gå till dig. Då är det väldigt viktigt att be för dem som ber året fram. Och det som låter på himmelska matar. Vi vill inte ta det för givet. Att det är bara en rytma som går. Nu, här ser talarna kattliga. Vi ska nog vara mer in av salmanar. Och vi ska vara in och hitta efter det intima och uttöj. Men åren vill göra det så vill jag gärna tacka Luka och sätta den där spurningen. Kan människa uppleva god? Och hvordan upplever människa god? Bär det till att uppleva god i det? Bär det till att höra god tala? Nu, det som jag alltid är otroligt viktigt att lägga mest till. Ta vi läser på skaparna, mitt landa i första kapitlet och i öron kapitlet, ta god skapte Adam, så läser vi det första Mosebok kapitel 2 och vers 7, känner det verset väl. Här säger Herren så lös, och Herren mynda i människa ur moldene, ur hjörn, och blåste luftsandan och i nösansare, så människa var livande sval. Det vill säga att det är god skapte Adam och Eva, han mynda i dig, men så så bläser han sitt liv, sitt biologiska liv, in i dig, så att det blir livande sval. Så en av kvar personer, om man frälster eller inte frälster, det har finnit liv från Gud. Det är Gud som ger liv. Och själv han vet att det syndafattlet kom in, och tog gör det Gud ändå han till. Jag tycker inte dagen var här och är. Det är som man har det. Nej, dagen är en fylltje av tog att Adam och Eva valde att leva sitt liv. Tog gör det Gud att dagen kom in till en domor att människa ska dodja. Og Jesus er sjøen kommet, og da er det Golgata krosset, hvor hun sier at det er noen, så vi kunne leve i alle ræver. Så vi synes jeg på en av det, at det er viktig å få et biologisk liv, men da Jesus ble født, så var Jesus god og menneske. Og det som er sant at jeg merker til, det er at Jesus, som var sønn og gods, som fikk et like ham, han levde jo i Jesu hjem. Vi har vært nok snakket nye til, jeg skal ikke være nekvende til etter. Men her synes jeg vi med noe annet, at Jesus var menneske, god og menneske, 100% menneske, 100% god, så vær han av andre han løyte ut i øyemørsene av frøstauer, og vi leser hette i Matteus 4 og vers 4, hette det Satan byr han, gjør støyner til brei, det kunne han gått. Men så sværer Jesus og sin atter i Matteus 4:4, han sværer, skriver er, menneske liv ikke best av brei, men av kvølgen år i gang ut av munnegods. Han citerer 5. Mosebok 3:8 her. Så Jesus, sønner gods, han levde av Jesus livande i åren, tar det gamla testamentet. Han levde av det. Han kunde inte leva av det. Det var sådär snar att sonen upplevde färgen och i samfulla färgen. Det var tjockens ut år. Och tog är det så otroligt viktigt. Nu, det som jag vill visa. Ofta när jag läser tjockens bubna kvart år så mosböckerna tar till allt det till mig och femta mosböck särskilt. Men för tjockens första fyra åren har vi sett några ting i första mosböck som inte ordentligt kunde ha sett fingrarna av. Men så akkurat som det läser mer, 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 så blir det mer livant. Nu kan det tala om det. Och det som jag har lagt mest till, och när vi är färdig in, har du lagt mest till det här till hur vi läser första mosbok, är och tre och fjärde, och så kommer det till femt. Jag har lagt mest till att nästan allt det som kommer i femte mosbok är simpelthen bara en ändertöka. Det är faktiskt akkurat det samma som du läser med till annan, också ganska första mosbok, men särskilt det som är mosbok, alltså är mosbok tre och fjärde mosbok, till allt om matr. Og det er ikke ærvisen jeg lukker vel, men til omater. Og jeg vet ikke om det er noen hukse om det hvor det er. Og det er viktig at jeg ikke mer til noe øsne, det er Moses heldre seg talene, det er lengt talene her vår. Jeg får ikke ha så lengt talene her. Og ta her Israels folk være 40 år i øyemørsen. Det vil si at etter det 40 år, og det er jo godt når jeg fører inn ut av lova i landet. Det er ikke i øyemørsen i 40 år. Jo, det er kjøpt av land, og det er ikke i øyemørsen i 40 år. Og hette er også en grunn til hvor han får innat vi talen. Og tar jeg utrolig en kjentlig til,
Trubelagen hvis vi færre fjørt er atre togene at de urskjeldsfolk skulle færre inn og lå i land. Jeg vet ikke hva som til Østene. Så færre de ikke inn. Hvor? Togene var bare Kaleb og Josfa som hilde til at de kunne færre inn. Togene hilde til at de klarer det ikke. Og til for å grenge at de søtte og hvor er god, løtte dere ut i øyemarsene, bøttene ikke åkken for å dødse. Da ble god over. Og god sitter så løs nå. Og her leser vi til 5. Mosebok, kapittel 8, og vers 23. Nå forteller Moses det som hendte for 40 år siden. Han sier her på et. 5. Mosebok 8, 23. Smabba tikkere som tidsøtte for å fatle i fortjente hånd. Bøtten tikkere som i det ikke tog til å gjøre mun av gøyene og ytlån. De skulle komme inn her. Tøymon skal de gjøre det, og de skulle takke til åkne. Det som Herren sier her, vet du hva hender her? At det fjører tøyene. Han sier det, de tidsøtte til at bøttene skulle ta tja. Alt tid som kom ut av Egyptaland, de skulle ta tja vegna tikkere trygg. Men bøttene tja tikkon, til å si bøttene, og legg meg skal han sier, bøttene som ikke du har gjør mån av gøyene og ytlån. De skulle komme inn, men de skulle dodge for vantrykt ikke. Og så døde de så vi og vi. Da vi så stande her fjøret til atterne, så er det faktisk Josfa og Kaleb. Moses er øyne igjen, men han får øyne alt, han slipper ikke inn. Til å si, heter en øyne ung nasjon som her. De som stande her på en, de har faktisk slett ikke opplivet i Egyptaland. De har slett ikke opplivet undren. De kunne ikke gjøre mån av gåen og ytlån. Ølt han generasjonen i borster, hun er deg. Tøy for Moses innatr, og fortelet om søvna om atr, og hun skriver at han nyer, så skal vi øsne kunne fortelle hettar. Men nå er det noe som er tullet sant. Så her heter atlaten for eia, at det her ikke opplever hettar. Hvis vi fer 5. Mosebok, kapittel 11, legg mer til hva han sier her på en. Nå går vi til kommende sindre inn i talen til Moses. 5. Mosebok, kapittel 11, og vers 8. Du skal tøy, elska Herren god tøy, og halda til, og han sier vi til, og halda lover og fyrskipaner, og bo hans herre, alle deier. Legg mest til, du måst først elska Herren, du måst først oppleve Herren, så kan du halda bøyen. Ja? Det blir ikke til bare at halda bøyen, du måst først elska Herren, så ser han hva gjør. Og minst ut det, nå er det ikke bøttentikkere, er tåse vi, nå er det ikke mabet langere, til å ikke kjenne til, og ikke heve sete, minst hvordan Herren godtikkere hever oppfostret tikkon, minst størløke hans herre, sterske hånd hans herre, og utrette arm hans herre. Han sier, hva gjør det? Tekene og versk hans herre, som han i Egyptalandet gjør det ved faro, Egyptakongen og alt land hans herre. Det og han gjør det ved Egypteherren, ved hester og våknartorre, ta i tår, eldst og tikkere, hvordan han, unnskyld, ta i tår, eldst, eldt og tikkun, og hvordan han lært vatten reihavs i ledja iver tikkun. Så herfra Attur, han sier, jeg har fortalt ikke om søvna, hvordan Egyptar kom og plavnar, og herren ble druknar, jeg har fortalt det. Så sier han kjenta verset. Nå vil jeg hoppa ni kjenta verset. Tid heva jo sjolv vi egnon eion se öll størverskene ui herren gjørt. Hvordan kunne jeg ha sett det? Det var småbøten. Det kunne ikke skilje med det godt vilt. Her er nekkbøten som jeg finner bøten. Altså, jeg er gifter og jeg er en 21 år. Vi har bøten som er 20, 18 og 13. Til å si, her er smekkfullt av sånne unge bøten. Det har jeg slett ikke opplevd. Men til å si det, tid til å se vi egnet egen, se alt større versene, og i Herren har vi gjort. Tror du det? Han sier, til som tid selv har opplevd det. Tid har selv opplevd det i utførende. Og nå har vi til å se, vi tikkere egne egen ved ørenåren, dette her er møvelig. Det er møvelig å gjøre dette. Og tog sier han, hvor gjør vi så åtta? Haltet du alle bøyene som er det og alle ikke til. Fyre at tid kunne være stersk og komme inn og øye landet og i tid færre iver og skulle ta i åkne. Det vil si at hvis tid skulle være sterske land, og hvis tid skulle være mer løyen, så må tid ha opplevd dette. Tid må ha sett hvor jeg er i kjøkken, tid må ha opplevd dette vi til oss selv. Så til å si at det er at, ja, men Gud, kan man si at det er om deg? Det sier han her. Vi venter alltid til at det er. Hvis jeg så var her nå til 20, for 5. Mosebok, når han kom en enda annet talene, så sier han, vi er her på en. 5. Mosebok, kapitel 20, vers 8. Hette er årsottmålens, og i Herren gav Moses bo om, at gjøre vi urskjeldsmenn og i Moabs landet
umfram sottmalan og i han hei gjørst vi tar i herop. Her er det sottmalan, tjøkken år som er rundt hele. Så sier han, Moses kattleie ser man alt usredd og sier vi til hei, tid heva ser alt her og i Herren og i Egyptalandet, fyre egen tykkere gjør det vi faro og atlan og atlar tænare hans herre og land hans herre. Vers 3, hinna større plavnar ut hos oss vi egnon egen. Wow! Så her sykja vidt at Moses, selv om de ikke har opplevet det, de har ikke vært her på en, vi at han tåser det, og vi han skriver det nye, vi at han fortalte om disse søvn om hvor god det er, så kunne de tid oppleve vi egnon egen det som Herren hever gjørst. Og etter tog som tid opplever som Herren hever gjørst, så løsner for det var en avvøkst og tikkere løyve, gos tid for å leve til høyleie løyve. Nå, så alt det, nei, de sa det ikke hvor. Vers 4, stadig i 15 minutter på nødt til 20. Men, ikke med men, hertil hever Herren kvørste givet til kun hjersta, er fæta vi, eio er suttja vi, etla øyro er høyra vi. Ser du? Så tar vi ta som årgods. Da Herren tar oss ut årgods, så er det ikke bare naturlig som hvis jeg forteller en søve for tikkun. Nei, du måst heva et særligt hjärsta, og du måst heva en annor eier, og du måst heva en annor øyrer at høyra vi. Hva da mener vi her på en tid til at høyla i anden gjør til livande, til som stender i bøtjen. Det blir vel til, akkurat som det gjør da, simpelthen bare takka det inn, og ta for ut at renta matten som finnes søve, til unge avarska natura liv, og så får det vujer, og så fotel det atter, kan man säga, som skall så vi är att det fotlo attor och attor och attor från gott. Här ser ju gott, men det ber till. Det är inte bara en vanlig mat där vi läser orkos och tar vi tala orkos, utläser orkos, att vi bara vet om naturliga egenom kunde bara fäta det och kunde höra det. Nej, det må en åpenbering til. Hette jo hele anden som kommer inn i okra liv og gjør det livende så samståndes så at de vet livet for tusen av atterne da vet for å lese dem er med oss på utførende så kan hele anden gjøre det som to velger opplever Herren så to velger han andas ut liv inn i det så to kommer kjenne hvor god er hattet det ondre som henter da vet skulle lese skriftene hattet det som vi skulle bie etter skal henta til öllum tryggvand. Du gjør flere for vinnat. Du har skriftet at varsierne opplevd ikke hattar. Hvor opplever nek folk ikke hattar? Hvor det tungt å lese skriftene? Du vil tvære ofte inn og halda til at lese orkos i akkurat som jeg vil ha meg takk og døm. Forskjell at jeg kunne at jeg er en lærer i søv og tidligere en skoleklasse her. Vi sier at det er kjenta klasse. Det sier det utrolig snitt til å være kjenta klasse. Og jeg sier det, og jeg skal fortelle føringen så om Sigmund og Brestersson. Nu, jag kan omgående säga vad tycker hon. Ja, jag säger vad Maj, eller hur hon säger. Ja, Maj, nu har du ser vi äggnån egen till som Sigmund nu görst. Det kan hon inte. Allt det som Maj har, som kända klassen, allt det som är intelligensen och allt det till fullständigt annan nok och i tog i kända klassen är kunna uppfänga sövna sådär att han får en sån marvitan av tog och får sin dannelse på sig ur tog. Det ligger allt det här. Och ingen lärare som har söv och förinser här är bi en helg om att du ska göra Sigmund sövna sin berättelse och leva han till. Uppenbära det. Det blir stil. Det blir stil. Men det ska det hända. Det vill jag hälsa sövna. Så er det ikke bare naturligt. Da skal et under hente, vi sunger her, og et under, hva er det at det er et under som skal hente, da vi leser Bibelen, kvendt han er vi øyneste. Det hente i atter morgen. Jeg setter fire akkurat med Arne, jeg pleier ikke ofte å lese, lese salm 142 og 143. Det hente et under. Herren taler jeg. Jeg har blokk, og jeg skriver, jeg har ikke mer til, jeg må spørre til talen. Da blir det spennende. God uppenbärar sig i Jögnus ett år. Han kommer in och han andar. Skriften är inblåst av God. God andar. Och hos det händer har det andan gör det livande med att vi läser det. Självt om det är för tusen år gammalt så är det så vidkommande som om det är värre i det. Och då blir det skriften vidkommande. Hon blir så vidkommande för att jag läser. Hon säger, ja men det är som det är hos ni 4000 år gammalt. Ja men håller jag andan. Han har alltid varit till. Han kan göra livet och han kan läsa det in utan sammanhang. Och ta med läsa skrifterna på händamatan. Det blir det otroligt spännande.
Det blir otroligt spännande. Och det här man kan säga att avväxtren är och våra praktiska dagliga liv är efter hur vi kommer att känna god. Och då är det här, kan jag säga det i kärleka, till en väldigt trobelöjt. Det är tryggvande att inte läsa Guds ord. Det är väldigt trobelöjt. Du kanst ikke, og jeg som er reist fram om alt annet, jeg kjenner, jeg får ikke nevne navnet, jeg kjenner nekva personer, der har så nekva meninger om imens ting, hettar, og tar blekt innrømme at jeg leser ikke Guds ord. Så tar jeg opplever ikke hans opplysning. Det jeg vil si at jeg, hva visste jeg av Jeremias, hva var troplysning av Jeremias av døven? Det var profeter som Herren ikke heier tala til. Tar så etter frigjør, det var som det ikke var henne, tar to så bare ur sin egna hjerte. Det är mycket oversamt. Jag har meningar om ting, hvis du inte kan grunda det och året, hur Herren är. Och då blir det här så mycket spännande. Och då är det att säga, jag sitter ofta vid min bön, där jag sitter där jag läser Bibeln. Jag läser inte Bibeln, bara för att jag får mina morvita. Så att jag kan veta bättre mig till dem som är mig. Det som jag var inte kvönta. Och jag blir en stötta bön, Arnelis. Jag får inte bli en tumma. Jag blir en stötta bön. Färger. Det är ordet. Så tur och anta, åpenbera det för mig, gör det livande. Jag har vi ångan livande chans att sucha vad du menar vi. Du måste göra detta under och i min liv. Och vet du vad? Hatt du ögonen för? Ångan kan säga, ja men alltså, som jag finns ju nya gånger av bibelar och det kan ska vita sin mörk bära mat. Och en av grunden till det kan ska vita mörk. Du tog god till att leja det så att jag har nya gånger. Och du är mod att ha disciplin att läsa och granska skrifterna så det brukar vara tog. Och få kanske gavna till utläggja det. Men all kristin har finnst hessa gavna, det har finnst hetta nutja hjärsta, det har finnst eginni och det har finnst öyrinni, så god kan blasa sitt liv in ut det, så du kommer att känna god, så att du sitter här och läser, ta upplever du god, du ska ta så nekmar om hettar för dina salmanar, så upplever du verliga god ut i liv. Ta blir det spännande. Nu, omgår kan säga er, jag vann, det är väldigt tungt för mig att läsa Guds ord. Det är inrömt. Det finnas hjärtan. Det är ärligt. Så är det ärligt. Men själv om du är tungt för att läsa Guds ord. Så nu vet jag att som är mer ganska ordentligt bära matar. Men det är inte lust detta. Du kan gå upp igen med så går man läsa för det. Men så vill jag att man ska förtälla på det tungt. Ska jag förtälla på det? Du upplever tjattar. Du upplever tjattar. Två imorgon tar vi för att du bönar på skannar. Vi får inte be för metoderna. Vi får be för Jógvan Jacobsen. Vi får be för kvarn öron. Vi be för mig. Vi be för Hallur. Vi be och för Östern. Vi be för Jonah. Att höjr må uppleva Herren. Och välja sucha kvar Herren. Det är så fantastiskt han är. Att det ska hända. Trycker vi på att han? Jag tycker vi hattar inte bara för nökor. Och i samkom. Hattar är för ödlig samkom. Hatt för ödlig samkom. Och det är ringaste fire. Det är faktiskt jag med. Det som nämnt jag till här. Två tungt. Två slatt jag läsa. Jag vill över inte. Jeg måtte jo også som en unge dronker. Jeg minnes da vi bare var sammen, så platt vi ofte at han var været her, men han ble også på nakthjør. Så ta hukt man etter videofilmen og annet høyde, så da. Jeg minnes en av bare sier med, han sier mot bøbler, jeg skal ikke nevne han. Jeg trykker ikke han sitter og hikker etter sånn film. Han sitter og leser i bøyblen, ja. Det var helt man ofte, ja. Hva er det akkurat på samme måte? Jeg måtte disiplinere meg til å lese året. Jeg måtte disiplinere. Det var mange tungt. Det var mange kan streve, og nekva måter. Men som tøyen før, som jeg leser George Muller, som jeg leser ære personer, så søtte vi det til hvert. Jeg leser ordgods til andalig føy. Jeg husker om det ofte at man etter en gode målt i ångtene. Man sitter her på en, særlig han vil si, mer om det var Donald, men så, hvor Donald inn, 6 timer inn, lukter han, så kommer løtene. Forstidlig at jeg har haft det sånn her. Åh, tøy mye etter Donald. Så strev jeg etter Donald. Det er galt. Jeg øyner for mest metalist. Det er galt. Kærlighet, lett å kunne be for hverandre når vi får metalist. At skriften er som en, jeg vet ikke hva det er, en ordentlig tunne, og sier det er som, vi kunne ete noe av kærlighet, ta ber tid til å øynene og kvørgjene å gjøre dette. Vi kunne ha programmer, vi kunne ha metoder, vi kunne gjøre dette, og vi kunne gjøre dette. Hvis jeg hatt ikke hender i løven til åkken tryggvandet, så gjør det ikke litt. Så innfaller jeg det her. Vi kunne strøyes til det og til morgen. Och till alla tojer.
Låt oss förbi er för kvarnören. Låt oss förbi bönarbalkarna. För ni har knöjn. Herre, kom och uppenber och kom in i mitt uv. Kom in i mig. Låt mig känna, låt mig uppleva det. Låt mig njuta det. Hatt det här som vi har bruk för. Så visst inte ge ut att du bid, ge ut disciplin. Gå ut hit. Bön ju bid. Ha som jag älskar sig bok. Älskar sig. Inte bara bötsna. Du god ur er och du är livande ur er. Jeg trykker på henne fra perm til perm, til ting som ikke skiljer, til hva er det vel? Men Gud har skapt himmel og gjør, han har skapt alt. Selv om det er ting som ikke skiljer om Gud, hvis jeg skiljer alt om Gud, så er det fullstendig av bort. Gå ut hit. Jeg bønner jo bidra henne. Jeg kjenner ikke til dette her. Les Guds ord. Les Guds ord og bidra om det. Nå, les her i Salm 119, vers 3, vi sier han så løsner. Ta i år tog til vi opplater, Geva til ljós, det geva einfalt um vit. Orre, ikke som føringasøva, så underfullt som, jeg håper ikke han kan kjævla som er blinde, føringasøva, så underfullt som hon er, hon kan ikke bli åpnast i fyrir der, det det som er ui her, men skriften, hon kan åpnast, og Gud kommer ut, og inn ut ut liv, og det her du kommer oppleva Gud. Det er metallig alvarsamt. Nå, etter med rett, Salm 119 er en fantastisk salm om alt årgås. Vi skriver jøkken gang et eller annet. Men legg meg ikke til. Legg meg til hva han sier her i Salm 119, vers 19. Vi kjenner det øyelig vel. Vi skriver det ofte ut til ung folk, og det pura rett, og ikke galt ut. Legg meg til hva han sier her på en. Hvordan skal en unge halte av vesen røyna? Altså, Salm 119, vers 19. Hvordan skal en unge halte av vesen røyna? Gosso kunne vi være røyn, gosso kunne vi leve rett, gosso kunne vi leve et røynt løy, som Issa pleier å si at her, gosso kunne vi tøvne et røynt dag, flakk. Gosso kan noen kjelda vese røyna? Vi halta seg etter året tøyna. Her sier onkeri, mens du strever etter tungt, jeg hjelper ikke ordentlig han. Jeg må kjære til tøy at Bibelen lesen av blod og maler seg selv. Onkeri, når jeg minnes deg i byrja, hva skal jeg gjøre? Jeg skal lese en kapittel om deg. Jeg hadde gjerst at onkeri, kanskje ikke tid. Jeg gjør det, jeg skal lese en tvær kapittel, så leser jeg kommer til salmen her. Salmen 119, og det kan fære han lenger. Skjønner jeg det? Og så har vi Lise. Her er jeg, Lise, nå, på et vår hjelp. Sånn, sier han. Bibelesen blir malet seg selv. Det måtte ikke bli. Til Bibelesen blir ikke malet seg selv. Så legg meg til, han sier det, ja, hvordan skal han unnskjelde av det, hva heller sitt året sånn, men så sier han neste verset, bare legg meg til, forstå ikke. Av øtlån hjersta munnen søtje er te. Sørst du? Ikke bare året jo, sier han selv, altså bare, nei, av øtlån hjersta munnen søtje er te. Jeg opplever te, jeg opplever godt, heter ondre som henter. Av öllu hjärsta munnen söker jag te. Lät mig inte vittlas bort från bovontunnen. Och vittlas bort från bovontunnen är det samma. Jag vittlas bort från herran, från honom. Vi skulle uppleva han. Det är fantastiskt att det är underfullt här i rända maten. Och allt det här är så spännande att man kommer ner till här under året. Så tror jag det är så viktigt att läsa gamla tassen. Lät mig täcka ett döm. Vi ska ända visa döm. Vi ska inte ta så lunch, varför ta så lunch. Ett döm. Vi ska sätta en spårning. Jag vill ner till förr. Og til om Josef. Vi talte ofte at Josef en fantastisk med. Vi skal ikke lese det, men det som vi siterer nå, kommer jo først i Mosebok kapittel 45. Vi kjenner seg veldig søv om Josef. Jeg alltid tar jeg leser på Bibelen, og tar jeg kom til 45, han sier hvor han er, tar jeg Josef Madler, og kjenner bare for gratis alltid. Jeg holder så syrkjelig, hun fantastisk god. Josef sier, jeg Josef, han som til selv til Egyptaland, livet papi entar vår lusforskrekter, og vant av alle fra Dodja, til han er som makten her. Så sier han, etter en affær her på en, Tid selt og med til Egyptalands. Det er ikke spørning. Hvor kunne Josef finne ikke av bøtjen hvis jeg sier, forstidla der, hvis mine bøtjer hadde selt meg til Amerika loksåret. Simpelt den, jeg lærer en brunn og røpt og greit, ikke selge ham, ikke selge ham. Hvor kunne Josef stande her og bare finne ikke av at Josef er en så fantastisk maver? Nei, ikke. Så det er så langt nere til jeg kommer her på en, så sier han, det er ikke tid som selt og med. Men det var Herren som løyte meg her til. Sørst du? Grunden til at Josef kunne fyre til oss under bøtjen, hvis han bare sa det fra den naturlige vinkelen, fra den logiske vinkelen, at tid selv til meg, og det er det ønte i hoa, så ikke kunne fyre til dem. Men jeg tror at han sa øysene, at i øtlen her som ikke skiljer,
hey Gud lyfta så oss när. Inte att Gud tvingar att göra det att göra frun vilja, men på samma måte hur Gud gör det att det är min vilja till er som sände det till Egyptaland så att jag kan visa hur så står det i er och så framvägs. Aha. Därför åter till hur Gud är, tog kunde Josef fyrtjöva sön och bort. Hvis han ikke visste hvor god det var, så han ikke kunne gjøre det. Hvor er det tungt til hvordan mennene fyrer ikke? Hvor er det tungt? Hvor er det strev i en kristen? Skal jeg få det? Hvor? Ja, du er frelster ganske. Ja, du er glad for at jeg står til Golgata Cross og bærer mat, men du kanskje ikke alltid utsikker det. Så du kjenner ikke hvor god det er. Du blir han ikke. Hette bøn. Gå ut hit. Lær deg noen som heter som vi fra hvor jeg er. Så, brev deg ut her på en. Be for hver nøyre. Herre. At året blir gjort livet i akkurat løyve, at Hebron blir en samkomma. Det er så fyllt av skriften i at jeg kjenner god. Det er å ta færa metoden her. Så hva for andre løy akkurat? Hvor er det, hvor er det? Det er vel ikke, det er så tungt ut og strev, men vi kunne bli vi, og kunne gjøre dette, gå ut hit, hukse om hese tingene. Det er så alvarsamt at gjøre dette her. Vi talte ofte overstever akkurat annet. Rydgjermær Lazarus, han var her, og Rydgjermær, han sier det på en. Han fær for tapelsen, sier han, send omkran for at han døg jo at avvare deg til et her. Så sier Herren, nei, det er nyttar han ikke sendt omkran for at han døg. Hvis det ikke høyre Moses og profetene her, så fær det helst ikke lusta om nækker kommer for at han døg. Les du hos vår? Les du hos vår? Lett hun bia fyr, jeg skulle lese hos vår, og jeg vil oppleva god og her, og jeg vil være utlegget ut. Lett hun bia sammen.